Du er ikke mer enn 20 år, og sammen med broren din så er dere blitt stjerner på Chat Noir. Det er jo, folk blir jo stort sett ikke det, for de er minst dobbelt så gamle som dere. Hvordan er det? Det er mange som... Jeg tror det er litt kult egentlig at det har kommet sånn plutselig for vår del. Fordi at det blir liksom... når det skjer så fort, så ser du hvor syk den verden er. At... mer mot at hvis du jobber gradvis mot noe, så kommer alt så sigende at du til slutt står der og tenker at denne oppmerksomheten fortjener virkelig og sånt. Jeg tror det er lettere å distansere seg fra det når du plutselig alt bare blir snudd på hodet. Er det nesten uvirkelig? Ja, det er uvirkelig hele tiden. Så... dere har fått seksere og på terningkast og alt mulig sånt. Jeg tenkte sånn, det var litt skummelt å få nå formkurven så tidlig i livet. Ja, altså det er jo, det der med terningkast bestemmer jo alt for oss, og nå skal jeg drive litt dårlig PR for meg selv, men den samme forestillingen har jo fått 4 av samme avis en annen gang, sant? Det er en ganske uvanlig strategi å drive dårlig PR for seg selv, hvis det, ja. Det er et lite hint. Ja, nei, men herregud, sånn er det, og du skjønner at, ok, det var en god dag, premieren var fin, vi fikk 6 her, og sånt, men...